Velkommen tilbake til sommer på Haugalandet. Det er fortsatt sommer på stadion nå, som du ser. Martin, kan vi forstyrre deg i hakking og pikking og litt grann? Martin Fausganger, markedsjef i FK Haugesund, som nå har fått nye titel, daglig leder. Gratulerer med det. Jo, takk for det. Vi gikk jo litt og kanskje ventet på det, i og med at du var konstituert her, og de mumlet inn forbi klubbveggen her at sånt kunne det gå, men likevel greit å få det fast slått. Ja, det er klart, det er en spennende oppgave å være leder for en eliteserieklubb. Og det har kanskje ligget i kortene, men de har gjort en grunnig prosess, vet jeg, og til slutt så falt det ned på meg. Ja. Du hakka og står i, altså. Du kjører ikke den i tillegg, altså? Nei, det er vel en av de få tingene jeg ikke har gjort så langt. Jeg tror ikke jeg tør heller, for å være helt ærlig. Ja, fortell hva oppgaver du har vært innom i tribunelegeme her det siste året. Nei, det er vel stort sett de fleste oppgaver. Det er sikkert bedre å si hva jeg ikke har gjort. Men det er jo alltid fra medic på FK2 til å være måkungen, til å stå i FK-butikken, til å være oppmann på ulike lag. Jeg har reist litt med akademiet. Så nei, jeg vet ikke, jeg, Knut, hvor vi skal gå hen. Jeg tror ikke det er mange andre daglige ledere som har vært klubbmaskott i tillegg, liksom. Nei, jo da, altså Jon Harald også var glad i å være måke, så bare som det sagt. Jeg synes det er kjekt. Det er viktig å ha nærhet til det en holder på med, og vite hva alle holder på med for å kunne gjøre en god jobb selv. Men du har altså vært markedsjef nå det siste året, og så skal du fortsette som en slags kommersiell leder. Legger dere ned akkurat det vervet da som markedsjef? Ja, jeg er jo en kommersiell person, i tillegg til at jeg er veldig genuint glad i sporten og blir en sparringspartner til Eirik. Så jeg kommer til å ta hovedansvaret for markedsavdelingen fortsatt. Jon Harald Log har jo sagt etter at han forlot stillingen som daglig leder, han er jo sykemeldt nå, at det gikk 24-7, og han la virkelig sjelo inn i dette her. Du er ikke redd for liksom å brenne deg helt ut? Altså, den sikreste måten å kvitte seg med folk er vel å bli ansatt i de som daglig leder, har jeg skjønt. Men nei, jeg lever under for dette fra før av, så jeg tror dette skal gå veldig bra. Det handler egentlig bare om å ta en timeout av og til. Det tror jeg er nøkkel for å lykkes. Hvordan kommer vi som står utenfor klubben eventuelt til å merke at det kom til en ny kost eller en ny pigg inn i ledelsen her? Nei, forhåpentligvis. Det blir nok ikke sånn synlig merke det så voldsomt. Jeg håper etter hvert for å se på tallene at det vil være en endring, at økonomien bedres og ikke minst at vi gjør det bedre på banen. Skal jeg love at jeg skal ikke bli spiller. Det er en av de rollene jeg skal ikke ta på meg, men alt henger sammen med alt, så Kristoffer også. Hvor lettere var du da han skilpadde Bill satte inn 2-1 mot Ålesund på lørdag? Jeg var i Ålesund, og på 1-0, når vi tok ledelsen 1-0, så satt jeg oppe på vippen. Og gikk alle følelsene ut av meg, så fikk jeg masse stygge blikk, og så fant jeg ut at her kan jeg ikke være. Så løp jeg ned i mikseren og sto i tunnelet. Der sto Nils Arne Li, og han sa, Martin, nå er vi midt på tabell. Og i det han sa det, så ble det 1-1. Så da... Heldigvis så fikk jeg en utrolig god bamseklem på 2-1 der når Bilal satt inn 2-1-skåringen der. Ja, og som daglig leder å få den seieren i havn, utrolig viktig, i og med at vi vet at TV-pengene blir mye større neste sesong, og det er utrolig viktig å holde seg. Uten tvil. Det går ikke an å beskrive. Det var liksom som å være på rus hele lørdagen. Vi var litt forsinket hjemme med fly også, men alle bare lo og skøyet at selv om vi var for sent i jassen, så var det helt greit så lenge vi hadde 3 poeng med oss. Ja. Men kan ikke si at det har gått over på deg i hvert fall, denne nye jobben, i og med at du går her og pigger i dag? Nei, det skal mye til for at ting går til hodet på meg, Knut. Så. Godt å høre. Yes, vi må la han pigge videre. Nå skal vi til, hva skal jeg si, den skikkelige sporten.